Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og dette er mamma Norway Twins. Ja. Og vi er her med en Vlogmas video, og vi skal ha en juletaste-test. Velkommen til Vlogmas! Masse godt, ser det ut som. Vi skal nå smake på litt forskjellige produkter som jeg og Guro fant i butikken som hadde med jul å gjøre. Jeg antar at det er mye av det som, for eksempel sjokoladekonglene, tror jeg bare er de påskeegga. Ja, bare at du nå sikkert kaller det sjokoladekongler. Nidar sjokoladekongler, og det står Rema 1000 på den, så jeg tror det bare er lagd for Rema 1000, faktisk. Ja, så lenge det står det på, så er det vel det. En kongle til deg. En kongle til deg. En kongle til deg. En kongle til meg. Bare bit den opp. De ser jo helt ut som de egga. Ja, altså, det var ikke mye kongle, det her. Nei, det er konglene er på papiret, det er liksom... De har en liten navle. Det er fyllehullet. Hva er det? Det er der de fyller eggekremen til slutt, ikke sant? Og så tar de bare sånn. Åh, Gud, så smart. Ja, vi biter, sjekker, bare biter vi da. Ja. Sjokoladen er god, da. Det er helt sånn påskeegg. Jeg synes jo den kremen er så god. Det her er jo den der påskeegg. Det er helt det samme. Ja. Vi skal nå gi karakterer 1-5, der 5 er perfekt jul, at vi synes liksom virkelig det her var et juleprodukt. 1 er ikke fullt så bra. Mm-hmm. Jeg tror jeg vil gi den her en 2-er. Jeg jo. Ener. Bare fordi det er papiret. Det ga meg jo ingenting. Nei, det er altså, utsiden av papiret var i hvert fall litt julete, så der gikk det kanskje fra en 1-2. Ja, men det var jo ikke noe mer. Nei, de kunne ha gjort et eller annet smaken på kremen, for eksempel. Rød kremen i... Ja, bare det hadde gjort... En annen ting, det som blir skuffende, og det er som Guro sa, eller dere sa i sted, du tar av papiret, og så er det ikke noe. Det kunne vært en kongle, det kunne vært laget en kongle. Det er resten etter påskeegga, så man må ha et nytt papir på. Ja. Dette her er jo da en setrekjeks. Jo, for ballerina-kjeks er jo noe. Ja. Ja. Og det er jo en fyllt kjeks, men her er det men da en pepperkake. Men her har du tatt pepperkake-versjon, så jeg må jo se. Si at når jeg så den, så trodde jo jeg det var noe å drikke. Jeg ble veldig glad når Pia sa at det var kjeks. Så for å si sånn, pakningen er veldig julete. Pakningen for en 5. Ja, det er en kjempekoselig pakning. Ja. Like koselig som melkekartongene når de nissene kommer på. Ja, men har du sett det på nye? Er det nye? De er så, så fine. Å ja. Det er som malerier liksom. Ja, de er kjempefine. Ja, men da må vi kjøpe melk. Den er jo like fin inni jo. Og det er inni også. Ja, det er jo sånn. Her er gjennomført. Ja, og så kan man lokke den igjen, og så kan du bare lokke den igjen sånn. Du skal fortsette å få. Å, ja, du kan. Nei, men se inni. Dette var superjulete. Det er en sånn dør, det er liksom baksiden av døra og sånn. Du går liksom på en måte inn i et pepperkakehus. Ja, det var bra. Dette likte jeg. Oi, se her. Ja, men det går an å leke, eller ha leke. Ja, fordi at du kan jo liksom på en måte nå, hvis du bare lokker enn den nå, så har du jo et sånt lite hus. En litt lav Barbie får plass innen den. En litt lav Barbie, ja. Jeg vet ikke om Barbie har forskjellige høyder. Og så er det doble kjekser. Doble. Og det lukter skikkelig pepperkake, fylt med sjokoladesmak. Ok, ok, da smaker vi. Og det lukter, og det lukter veldig pepperkake. Og det lukter jul. Opp. Det er pepperkaker med sjokoladekrem mellom. Den her, soleklar 5-er. Ja, 5-er. Vi skal smake på Mårud sprø og smakfulle nisselur med paprikasmak. Posen er, jeg vet ikke om jeg vil si 5, en 3. Ja. Ja. Men altså, la oss være helt ærlige, folkens. Det her er bare sombreros med paprikasmak. Det er helt sikkert. Ja, og så har de tegnet nisselur. Du lager nisselur da, eller sagt at det er nisselur. Og så har de paprikasmak da, fordi det skal liksom være rød smak siden det er liksom jul. Åja. Oh, det er sombreros, vet du. Det er ganske sombreros. Jeg liker det, men sombreros er veldig godt. Og så er det, det hadde vært sjokolade utenpå, så hadde det vært smash. Ja. De her var gode, men jeg vil gi dem en 2. Pakningen er 3, men samtidig, det inni, det har ikke noe med jul i det hele tatt å gjøre. Så da går det ned til 2. Ja, vi hadde liksom ikke, det hadde ikke fristet meg å kjøpe den noe mer, fordi det er julegreier. Det her kan man fint ha hele året. Ja. Kjempegode, men altså det eneste som er julete med dem er jo nissene. Ja. Litt sånn sterk også. Litt sånn etterpåsting som var god på smak. Ja. Men det gir meg ikke noe sånn.
Det er ikke jul. Nei, det har ikke noe med, det føler ikke at det har noe med jul å gjøre. Jeg og Pia har taste test før på julebrus. Det var kanskje første året, og så i fjor så hadde vi taste test med mange forskjellige julebrus. I år så vil vi også ha med julebrus, så vi tok med den her, for det er lett julebrus fra Hamar Lillehammer Bryggeri. Men hvilken farge har den? Den er jo brun. Champagnebrus. Ja, det er veldig mange som syns den brune er best. Men for meg så er det liksom sånn julebrus, da må den jo være rød, for det er jul. Det er en liten fin juletegning her, pluss at julebrus har man ikke i butikken når ikke det er jul, unntatt når det er oktober. Så selvfølgelig så er den her julete fordi det er en julebrus. Mm. Her kan vi jo ikke gi et tall på hvor julete den er, her må vi si smaken da. Altså den smaker helt likt den Hamar-brusen, liksom. Den smaker champagnebrus. Den hadde jeg gått lett forbi, for den hadde jeg ikke trodd at det var julebrus i det hele tatt. Hvorfor er det ikke noe rødt? Hvorfor er det ikke skrevet? Fordi at den skal skille seg ut fordi at det er lettbrus, ikke? Ja, men nå skiller den seg jo ikke ut som julebrus. Nei. Men det smaker helt champagnebrus. Altså, det er vel kanskje da den Hamar-brusen, da? Fysj. Nei, jeg får ikke til å drikke. Altså, champagnebrus er litt sånn der, det har jeg vokst ut fra, føler jeg. Ja, nei, det blir for, selv om ikke det er sukker i den, så er det så søt i smaken, ja, at det er... På smaken så vil jeg gi den en 2. Ja. På utseendet så gir den 1, for de skiller seg ikke ut som julebrus. 1-1. Ja, smak 2, ja, utseendet 2. Du liker jo sånn. Da er vi litt tilbake til pepperkakene. Dette er jo pepperkake-cookies, så du får jo kjøpt dem i samme, den står jo sånn American cookies. Ja, så det her igjen er jo bare på en måte en julete versjon av noe som allerede finnes. Ja. Men en julete pakning. Ja. Men veldig julete pakning, jeg likte pakningen, og det er fint. Rød label, men som stikker seg ut med julekuler og sånt på. Ja. Altså, jeg liker jo de andre. De synes jo jeg er kjempegode. Pluss at den type pakning, det ser du veldig mye på dette julekaken og sånn. Så du, når du ser sånn type pakning, så forbinder du det med jul med en gang. Og da blir det litt den her at du trekker deg til det, for du ser at dette er litt annerledes. Jeg er veldig spent på hvor mye pepperkake denne kommer til å smake. Er det den vanlige cookiesen med pepperkakebiter? Ja. Eller hva er det for noe? Det lukter pepperkake i hvert fall. Nei, gjør det? Det gjør det ikke. Det lukter bare veldig, veldig kardemomme. Er ikke det det lukter? Nå har vi smakt, Guro, så skal vi jo henge med. Nei. Nei. Det er så synd å gi en 1, for jeg likte utseendene, men smaken trakk den veldig ned, så jeg gir 2. Ja. Du får på følelsen at ettersmaken kommer veldig fram. Mm. Altså, det er veldig kryddesmak her. Ja. Etter å være en vanlig cookie, og så hatt, i stedet for sjokolade og chips der, så kunne du hatt da pepperkaker der. Mm. At det var liksom en vanlig cookie med smuldret pepperkaker oppi. Ja, selvfølgelig. Nei, man ble så flat i smaken. Det er jo sånn rar i emmen. Ja, det var som å tygge krydder på en måte. Ja, nei, det var ikke noe... 1-1. Siste er et potetgull vi fant i Sverige, som startet egentlig bare søken på alt det andre, for vi bare, der er jo, vi kan ikke ha en taste test på én ting, for det hadde jo blitt 1 minutts video, selv om vi er glad i å prate, vi har sagt. Estrella, juleost. Og det er juleost, det er damer. Ja, så... Det ser sånn ut på tegningen også. Ja. Det lukta kjempegodt. Posen, hvor julete posen er, det vet jeg ikke. Han skiller seg ikke nok ut til at jeg på en måte hadde lagt merke til den hvis ikke jeg hadde sett den. Men det samme er at det er så fint, for det står stort juleost. Ja. Hadde det bare stått crispy, hadde det vært, hadde potetskiver vært, eller potetskipsen vært stort, så hadde du ikke tenkt på det. Men det står juleost, og det var lurt. Jeg kommer ikke over lukta. Er det andre enn meg som smaker sånn smørpopcorn? For seg selv så synes jeg det her var litt sånn, det ligger å vippe på litt kjedelig. Men sammen med god dip, så tror jeg... Ja, da smaker du dip. Sammen med den blå dipen til Petter. Ja. Mm. Jeg synes det her var godt, ja. Det er godt fordi det er potetgull. Ja, men jeg likte den der at det ikke bare var sånn helt vanlig saltsmak. Jeg skal innrømme det at jeg hadde heller spist julenisselune. Paprika... Nei, sombreroen. Ja, det spiste jeg. Mm. Og det er for å velge, så tatt det. Ballerina gikk jo klart av med seieren her i dag. Jeg vil gi den der en 3. Ja, jeg også gir den en 3. Jeg tror jeg gir den en 4. 3 på posen og 4 for smak. Jeg likte den. Ja. Men ballerina er den store vinneren. Ja, ja, den er... Snakk om gjennomført julekonsept, folkens. Mye på grunn av esken, altså, folkens. Mm. Ja, og sånn er smaken nå. Det var, ja, det var liksom... Det var god, søt, ikke for søt. Ja. Sjokoladen kom godt fram. Det var jul. Det er litt knasp... Mm.
og knase, og det, nei, det var veldig bra. Velkommen hjem til ballerina i Pepperkakebyen. Er det forskjellige? At du kan få kjøpt forskjellige? Jeg har bare sett den der, tror jeg. At du kan lage en pepperkakeby av det. Fordi det er hus her. At du får forskjellig. Fordi det står jo her. Dette må vi sjekke neste gang vi i butikken. Ja. Plutselig kan man få en hel landsby. Han venter jo ikke, han holder seg helt til august. Ja. Neste år. Ja. Men det, da, det har jeg lyst til at man må prøve å finne ut av. Hvis noen av dere vet, så kan dere legge det i kommentar. For da får barn, ikke sant, å leke med. Så kan de voksne spise kjeksen. Ja. Se hva du fikk. Du fikk et pepperkakehus. Her, kjære ungen min, ta en pappbit. Her da kan du leke med pappen. Kjeksen skal mamma kose seg. Ja, nei, men det var ikke, det var vinneren, Vi sier tusen takk til mamma som ble med og smake på juleting. Ja, takk for at jeg fikk være med. Så sier vi tusen, ja, så sier vi tusen takk til dere som så på. Og så sier vi ses i morgen. Ha det! Ha det.